Så det jeg tror du prøvde å si her tusen takk. Tusen takk. Det var så lite. Hva? Nei, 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 nei. Jeg mente, jeg ville ikke, hvorfor skulle jeg ville si okay. det? Jeg mener. Jeg skjønner nok hva som skjer. Du møter på en storhet og ør. Vet ikke engang hva du syns. Det kjempesøtt. Det fint å se at mennesker som før. Øynene opp og se her. Det faktisk meg og Maui, han nær. Litt å ta inn, det vet vel jeg. Når det står en halvgud foran deg. Så hva kan jeg si, det var så lite. Med skog og fjell og dagen som gryr. Det ok, det var så lite. Jeg en vanlig halvvanlig fyr. Hey! Hva har du tomler og lagde fint vær? Da du var høy som det der, han her. Da du frøys, hvem var det som fant ild og fikk deg varm? Det var mer enn charm, ass! Og så fikk jeg mer sol til din øy. Så lite, for lengre dager og mer gøy. Jeg temmet vind, det var bra. Så lite, for vind I seil og palmeblad. Så hva kan jeg si, det var så lite. Jeg dro bare litt land og bar sjøen. Du trenger ikke be meg se så lite. Jeg bare var meg selv, og det var så lite, så lite. Vel, la meg tenke litt. Du, hør når jeg reflekterer nå, kunne forklart hvordan verden fungerer. Og sjøen lav? Nei, den høy? Det bare Maui som har det litt gøy. Fanga en ål, og det som var dødt ble til tre, se på det kokosnøtt. På. Dette leksa de la Maui være når Maui greia si. For det kustverket jeg har på min hud. Det historien om Maui, din Gud. Hvor enn jeg går får jeg aldri noe pepper. Så sjekk ut han der lille Maui som stepper. Så hva kan jeg si? Det var så lite. De fine ting I livet ditt I nå. Det ok, det var så lite. Det minner meg på nå må jeg gå. Og du får si det var så lite. For nå trenger jeg en båt. Og seile vekk I det så lite. For selv en råkul halvgud kan bli våt. Så lite, så lite. Og takk for meg!